Eller hvor godt er det å ta med seg tre poeng etter at vi får det tøft på slutten her? Det er sinnssykt deilig. Tøff bortekamp, meget fysisk, og det har så vondt i kroppen nå hele gjengen i garderoben her, så det smakte godt med tre poeng. Hvordan vil du beskrive kampen? Det er jo litt rotet frem til du skårer der, og så har vi god kontroll frem til de skårer. Ja, det er god oppsummering, synes jeg. Det er jo egentlig hele spektret, fra mye bra til mye dårlig, og det er litt sånn det bruker når vi spiller her i Mjøndalen, så det er godt at det er minst ett år til neste gang vi skal hit. Og så er det delet å ta med på deres eget grep i andre gangen her, altså det er mye dødballer, mye fysisk, men det er jo vi som skårer på en dødballer. Ja, det har jo vært litt etterlengta for våre sted da. Vi har mye store spillere av vi også, så det var godt å få en dødballskåring, det er viktig for oss. Og så målet ditt i første gangen da, Adam drar den over på høyrefoten her, hva tenker du når du ser at den legger den til innlegg? Nei, jeg tenker at hvis den treffer meg så sitter den, og det gjorde den da. Men du måtte ha litt hjelp da, via stolpen, jeg har spilt en liten vei der. Ja, jeg tenkte at det, når jeg først har muligheten til å prøve, så gjør jeg det, setter den via stolpen og så i nettet, det er vel en velkjent låt som går litt sånn. Så har du tullet litt med, du hadde jo to mål i to kamper på rad, og så ble det ikke mål i Slovenia. Du sa jo at du skulle ta Dino som skåret, og skåret i 7 på rad her. Men nå er det 3-4, det er jo ganske bra. 3-4, men nå må jo rekka starte på nytt igjen, i og med at jeg fikk liten tørkeperiode etter, eller clean sheet da, i Domsale sist. Men nei, det er artig å bidra, og tar med meg det. Og så Molde taper her i dag, Luka Minke, tenker vi noe på tabellen nå? Nei, helt ærlig ikke. Det er viktigere at vi får orden på oss selv og får til gode prestasjoner og gode resultat i hver eneste kamp. Så det er det som er fokuset vårt.